Ok, ny treningskamp, den fjerde i rekka og den siste på hjemmebane. Hva tenker du for en kamp mot Kristiansund? Det tror jeg blir en kamp som blir lik den kampen vi hadde mot Tromsø. Fordi at vi møter et lag som vi ikke klarte å slå i fjor. 2-0-0 kamper. Og det må vi prøve å gjøre noe med. Og så har vi fokus på det offensive i forhold til den inngangen til den kampen der. Altså, vi er på Lerkendal, vi får litt mer plass enn på Skoglund. Vi får 4 meter mer å spille på i bredden og 5 i lengden. Så det vil hjelpe veldig mye på plassen. Og det håper jeg kan gi et positivt utslag for laget vårt også. Mm. Og Kristiansund, de tapte jo litt overraskende 0-3 mot Ranheim, som vi slo. Men så holdt de Molde til 0-0 etterpå, så det er jo ikke noe enkel motstand, det vet vi jo. Nei, det er ikke de Kristiansund er bra, men det er jo så tabellposisjonen deres i fjor var bra, og mot Molde kunne de faktisk ha vunnet. Så det laget der, det er et godt organisert lag, og jobber hardt og står på, så det er en veldig fin treningskamp på motstander for oss. Du startet med en antatt veldig sterk elver, og så rullerte du litt, og så var du tilbake til den samme elveren. Hvordan tenker du nå inn i de to siste kampene? Nei, det blir nok det samme igjen, og så blir det vel å bytte på i noen posisjoner, for vi har mange kamper, og vi skal liksom ikke bruke opp beina deres allerede nå. Pluss at jeg vil se på, det er jo litt forskjellige strategier. Noen kan starte kamper og gjøre folk møre, og så kan vi sette på folk som kan endre kampbildet og som kan passe å spille mot folk som er litt trøttere, og vi får enda mer ut av dem. Så det er liksom det at folk starter er jo egentlig ikke riktig i forhold til hva som er topp av laget eller hva som er beste laget. For at i løpet av en kamp så kan du bytte mange spillere, og det er viktig å ha gode innbyttere også for å forandre kampbildet utifra hvordan situasjonen er for laget. Mm. Og så gleder vi oss til å komme ut på en strøken gressmatte. Det blir bra. Ja, det vil si at fotball spilles på gress, og Anders gjør en fantastisk jobb med Lerkendal, og det er en utrolig fin bane å spille på. Vi håper at vi får gress på alle baner i Norge i fremtiden.